Det var 0,3. Jo, jo. Jeg driver og offrer meg, da. Hæ? Han må ikke sånn 3, tror jeg. Hvordan må jeg snakke B, faktisk? Nei, det blir en annen dag, Mark. Det er... Ikke det latt, da? Men denne her elsker jeg. Sniper. Du er så jævlig god, Mark. Nei, jeg tenkte at... Oi, shit. Jeg har noe glemt å... Spis romper dere. Jeg er det. Du kommer til å glemme den runden da, det var faen mer syk runde. Nei, for tid å ta B da. Faen gutter, der er det god for tregt. Ok, Mark. Yes. Ja da! Nice! Gutta! Gutta! B da, gutta! Nei, jeg glemte det, må vi bare si det. Nei, nå er jeg spennende. Ja, hva er det? Hva er det tegn? Det er noe som faen ikke hjelper, så jeg så klar på å rushe. Ja, det, du er jo klar hvor mange hitmarks jeg får i løpet av runde. Er du ikke en jævel på å snipe nå, Daniel? Oh yeah! Får du med det? Kommer noen fra venstre? Kommer venstre, Daniel? Daniel, venstre. Kødda deg gikk på B. Nei, C. Ja. Stem nå. Tok han. Taking C. Jeg har fucking dive bomb, eller hva faen heter. Dive på overhøtt. Inn i boda. Dobbertil, og... Det er en til inn i loven der. Sitter med sin jule, grunn. Ja, ja. En dobber. Var tett før du har trippet også. Jeg lurer virkelig på hva dette laser. Get on my level da, Talberg. fy faen. Men han mark for snart ny uke, så dette her er ikke noe problem. I wish. Jeg driver og prøver å ikke si hele tiden. Ja, jeg blir nå drept hver gang jeg er på vei mot B. Litt hjelp da, gutta. Bære gutta! Ta B, gutta! Hey dogs, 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 dogs. Åh, jævlig mange på C. Med color dogsene mine nå. Alle spawner på C. Oi, shit. Åh, rått.
ut med en gång. Vad är det vi har då? Hon har fortsatt på A. Ja, det gör det. Vad fan? Ta B med dig, Mark. Wow. Nej, det är divebomb. Fick B. Bra. Det är många på B. Ben på B. Ja, jag blir direkt kvar. Kom on. Ja då! Ja då! Det har vi säkert snabbarn också på mig så att vi tar B. Ja, nej fan, då fick han vara så B igen. Jag är på B. Jag fick dubbelkill. Yes då! Tog dig. En del, en... Ja, det är vart som det gör. Men... Ja, men jag ligger på ben och kan... Yay! En in på spawn war. En divebomb. Vad brukar ni? Jag ser många på loven. Där är en på huset vårt. Där spånar på sig. Lägger mig lite på B. Nice. Ligger med laservåpen upp på bilen på vänster sida. Oh, jag blir så trött när jag skulle lösa blod. Hur som synkar inte laservåpen? Det är sådana skjuter mig och så bara försvinner. En på hög, två på högre sida, ja. Med låven. Detta är bull. En in i huset vårt. Tog han. Nice. Det är nog på den här jävla bilen. Jävla är det där han slåss. Tog han. Nice. Dahlberg. Bra med kill till den här runda.
Orre! Åh, kom her! Men hvor du er da, Isak? Hæ? Åh, Men jeg ble... MVP. Ah, ja.